nøye med. De var en av 90s absolutte diggeste. Hvem det, spør dere? Hvem det, spør du? Det ikke tvil et sekund, det chicks på TU. 27 damefester natten lang, for alle vet at det siste år med skolegang. De gjør seg klare til parties i 2010, for nå dekknavnet endelig blitt offentlig. Her dekknavnet vårt, det TU Like. Det Paris til for øyer, ditt evneveik. Så det det de skal gjøre, de skal pare rundt. Ikke hore til det, nei, for parring er sin. Så vil du feste med kremen, så fest med oss. Eller heng deg på geeks, på høppelopp. For United 28 var ikke stor suksess. Masse krangling og spitting, det venner det. Men la oss glemme det og synge videre. Vi klukker lyder som tiuren parrer med. Ja, for først det paringstid, så det russetid. Jepp, det blir vilt i 2010. Oslo, Norway. In May month, the birds come out in red and blue pants from the deepest of forests. They all seek the best guys around, and in this case they will have no problem, as these birds are the finest ones around. Not like the tacky girls on Ivana Humpelot, who get with their friends' boyfriends because they can't do better. Filthy, I must say. Anyways, the smoking hot birds from Tiulike will have a hell of a celebration. So all you fellow celebrators can expect the very best when they come out in the end of April month, dancing and drinking 3 weeks in a row. Well, for now, I am Tiulike specialist David Attenborough, reporting from BBC England. Now finally, sing along on the last beat of the chorus. You all look so smashing. Thank you and goodbye.